Tilbake i Norge planlegger Max og de andre sabotasjeoppdrag mot tyske skip. Oslo havn. 50 soldater på vakt om natta. 200 om dagen. Hvorfor har vi ikke det norske flagget på uniformen da? Lille Oftebro virker litt for ivrig på å stjele rampelyset. Spoilers for fremtiden. De kommer sånn ned til havna og setter i gang med operasjonen med flunkende nye årer. Og jeg sier ikke at det ikke fantes nye ting på 40-tallet. Jeg sier bare at jeg nesten kan se prislappen fra G-Sport. Og det er et visst ord som kastes rundt når folk er litt vel opptatt av regler og sånt. Men når jeg ser filmer om 2. verdenskrig, så skjønner jeg hvorfor tyskerne tappte. Nazistene var rett og slett ikke nazi nok. De planter limpetsene på de utvalgte skipene, men når de skal stikke blir de nesten oppdaget. Vi kommer oss ikke over dit uten å bli sett. Det er for sent å snu nå. Båtvettreglene er tydeligvis litt annerledes enn de for fjellet. Men det viser Max sin vågal og uforsiktige stil når de padler over det åpne vannet og så vidt kommer seg unna. Dagen etter blir Tallaksen og Sigurd dratt mellom et umulig valg. Å se på jenter eller på eksplosjoner. Og disse effektene har holdt seg utrolig godt. Det har i det hele tatt alle spesialeffektene i denne filmen. Jeg tok en titt på bakom filmen, og ble overrasket over hvor mye CGI de faktisk har brukt. Flere ting, blant annet Donar, som spiller en stor rolle mot slutten av filmen, er bygd opp helt fra grunna, kun ved bruk av CG. Effekter i en sånn skala var uhørt i Norge på denne tiden, og flere teknikker de benyttet seg av hadde aldri blitt brukt i en norsk filmproduksjon tidligere. Og selv om budsjettet var rekordstort, var det fortsatt stramt, så det er utrolig imponerende å se hva de fikk til. Over i Victoria Terrasse får vi en titt på arbeidsplassen til Femi når han møter på nyansatte Solveig. Og la meg bare si det med en gang, jeg hater denne karakteren. Jeg beklager, men jeg fikser henne ikke. Victoria Winge er ikke en dårlig skuespiller, ikke egentlig. Jeg har sett henne være god i andre ting, men her spiller hun som om det skulle vært i en B-film. Jeg vil bare gjøre jobben min, ja. Jeg vet ikke hvem som skal ta størstedelen av ansvaret for det, skuespilleren, regissørene eller manusforfatteren, men Solveig Johnsen er en helt ubrukelig karakter. Hun var for øvrig ikke en ekte person, men en sammensetning av flere damer som Femer data, og det syns. I starten er hun en blåøyd figur som begynner å jobbe for Gestapo, og virker helt sjokkert over at de faktisk driver med drap og fæle ting. Derfra flipper hun mellom aksept, sjokkert, aksept, sjokkert igjen. Og jeg sier ikke at alle karakterer i en film trenger å ha en stor rolle eller en tydelig karakterutvikling, men hun virker så most inn i historien uten å ha noen innvirkning på den i det hele tatt. Hadde du kuttet henne fullstendig ut av filmen, ville det ikke endret noe som helst. Så her er hva jeg ville gjort annerledes. Gi meg bare 2 sekunder med forklaring på hvorfor hun ikke har fått med seg at Gestapo er de slemme. Få henne til å innse det, for så å bli charmert av Femers sympatiske sider til å sakte, men sikkert gli over til nazistenes side. Det kan se ut som det er det de prøvde å gjøre, men det er gjort på en så forenklet måte at hennes siste scene har null effekt. Ok, rant over. For denne gang, men om noen timer vil, så vil si... Max og Gregers har stukket over til Sverige, og det er her Max møter Tikken for første gang. Vent, jeg tror hun har et ansikt også. Der, ja. Tikken er spilt av Agnes Kittelsen, som hadde erfaring med tv-serier og kortfilmer, men dette er første gangen hun gjorde en skikkelig langfilm. En av grunnene til at hun ble valgt i rollen, er at det var hun som hadde best kjemi med Aksel Hennie. Og det merkes. 60 kartonger engelske sigaretter, ja. Og 15 flasker med whisky. Du, hva er dette her for noe tull? Kan du ordne det, eller kan du ikke? Jeg har ikke tid til å stå her og diskutere med deg. Du har ikke det, nei, du har dårlig tid. Du, ikke stryk over det vi har skrevet, det er en grunn. Du vet hva? Jeg har 20 flyktninger fra Trøndelag her, og alle skal ha et sted å bo. Og så er jeg 300 kartonger røyk, totalt, som skal fordeles blant like mange sabotører og kurerer og flyktninger og det som er. Sånn. Stille i kø, du, som alle andre. Og ta denne luen inne. Og denne kjeklingen mellom dem fortsetter senere på kvelden. Så plutselig så står det noe med meg, så kjenner jeg at det renner varm tysk urin nedover nakken. Nei, det er ikke sant. Jo, han var grei nok til å gi meg en god klem etterpå. Det var sikkert fortjent. Apropos urin. Jeg skal ikke alltid dømme etter første inntrykk, vet du? Pleier jo som regel å stemme. Mm. Så du mener at du er en selvopptatt overfladisk Megge? Nei, den der var vel litt vel drøy. Jeg mener, Megge, ja, men selvopptatt? Hun jobber med å plassere flyktninger og deler ut nødvendig utstyr under krigen, så skjerp deg, Max. Du fortjente åpenbart den urinklemmen. I Victoria Terrasse får vi enda et merkelig castingvalg når Kjersti Holmen kommer inn som moren til Sigurd Jacobsen. Som nevnt tidligere er disse valgene mest valgt bare distraherende. Det er det samme scener i filmen hvor Erik Hivju spiller en lege som er med i sånn 10 sekunder. Jeg må si at jeg liker Holmen veldig godt. Og selv om jeg er bedre kjent med henne i komedier og sånt, så vet jeg at hun var veldig talentfull og hadde et større spenn enn det. Men her har hun en så liten rolle at jeg ikke forstår hvorfor det ikke bare kunne gått for noen mer ukjent.
I tillegg ser jeg ikke så veldig mye fortvilelse i ansiktet hennes over sønnen som borte, og som vi finner ut at blir henrettet like etterpå. Når Max får vite om det, begynner vi å merke at det sprer seg en desperasjon i ham. Hvordan i helvete fikk de tak i Sigurd? Det var ikke din skyld, Max. Det var ingenting vi kunne gjøre. Han døde for saken. For saken? Se på det der. De båtene vi tok var småbåter i forhold. Donald frakter fanger og soldater og våpen i helvete hver jævla dag, og de har tredoblet vaktholdet sitt. Og det er jo ikke alls bra. Hvordan skal vi greie å slå det? Dette er forresten et av få steder hvor effektene stikker seg ut litt. Jeg får liksom bare følelsen av at Henny står foran en greenscreen her. Men det er heldigvis ikke for distraherende, altså. Vi hopper raskt over en av scenene til Solveig, for det at Kolbein er tilbake fra Grini er mye viktigere. Kolbein? Jeg er fortsatt like uforsiktig. Når slapp du da? Nå nettopp. Denne scenen blir løftet så mye av Christian Rubecks prestasjon. Til og med på settet ble de imponert over hvordan han utbroderte karakteren til å stemme mer med den virkelige Kolbein, og hvordan han viste hva han hadde vært igjennom i konsentrasjonslæren med kropp og ansikt i denne scenen. Vil du ha litt ekte kaffe? Ja, takk. Kan vi ta det ute? Jeg har fått noen sånne små mørkerom. Rubeck viser virkelig i denne filmen hvilket talent han er, og jeg kan godt se for meg han som en leading man i en film en dag. Så lenge han holder seg langt unna alt som har med netter og rotter å gjøre.